Følelsen jeg får når jeg hopper, er følelsen av å fly. Følelsen av å sveve evig i luften. Hvem har vel ikke drømt om å fly? Alle burde prøve å hoppe på ski. Det er en så fantastisk følelse som man ikke får noe annet sted. Det å fly bare på skiene sine, uten noe annet. Første gang jeg hoppet på ski, da var jeg 20 år gammel faktisk. Jeg fikk gratisbilletter til Midtstubakken da det var VM for kvinner. Og ble litt inspirert. Og så kom jeg tilbake på skolen min, og der hadde jeg en lærer som er skihopptrener. Så tok han meg med i hoppbakken. Så var det gjort. Så ble jeg skihopper. Anlegget er helt glimrende. Her har man alt man trenger. Små bakker til å starte i, og så kan man arbeide seg oppover. Hvis du vil prøve skihopping, så er det egentlig bare å komme til Midtstubakken. Vi har masse utstyr til utleie. Egentlig kan alle prøve bare, og den anlegget er perfekt til å begynne med skihopping, eller prøve seg minst en gang.